Nå står jeg her sammen med ordfører Marianne Borgen. Hei Marianne. Hei hei. Hyggelig å se deg. Lige måte. Jeg har tatt med meg litt Oslovann her. Kan ikke du bare holde dette for meg? Vær så god. Vil du ha en slurk? Veldig gjerne. Nei, altså hva som skjedde, det har jeg jo ikke egentlig grei på, annet enn at det han gjorde var at han tok ut denne, og så snudde han flaska helt rundt. Og hvis jeg hadde gjort det nå, så hadde jo alt vannet rent ut. Men det som skjedde var at det rente jo ikke uten han gjorde det, med disse magiske bevegelsene. Så jeg kan jo prøve om jeg hadde klart det. Jeg tror ikke jeg hadde klart det, altså. Så hvordan han klarte det har jeg ikke peiling på. Men vannet smaker allikevel veldig godt. Vann er liv. Du tror kanskje at du bare drikker vann, men hver dag bruker du ca. 160 liter vann. Det blir brukt til oppvaskvann, dusjevann, toalettskyllevann og hagevann.